Ja. Da har jeg laget en agenda-slide for det jeg har tenkt å gå gjennom her de neste tre kvartera. Tenkte først da på punkt 1 her å ta litt basics. Om et par ord og uttrykk fra høyrentemarkedet så kan være greit å, om ikke annet, å friske opp igjen. Litt om høyrentemarkedet og våre fond faktamessig. Så kommer vi da inn på utsiktene for høyrentemarkedet og hva føringer det har for sektorer og bransjer. Så jeg tenker da også på makroutsiktene, så sagt, som en viktig forutsetning for det. Og til slutt da, noen tanker rundt det å investere i høyrentefond akkurat nå, og noen av de selskapene som vi har mest tro på. Og så kan vi ta noen spørsmål til slutt, hvis det er tid til det. Først et par basics, som sagt. Hva er en kreditobligasjon? En kreditobligasjon er jo et resultat av at et selskap låner penger i obligasjonsmarkedet. Og den som har gitt en andel av lånet, for eksempel fondsfinanskreditter, mottar en obligasjon som bevis på at du har lånt penger til selskapet. Og den obligasjonen kan du da velge å selge videre, og da blir det jo i realiteten kjøperen av obligasjonen som har lånt penger til selskapet. Og sånn sett er dette jo likt som aksjer, der aksjene kan handles fritt i markedet. Normalt så vil jo da en obligasjon betale kupong, altså rente, for en renteavkastning på obligasjonen. Og så blir da lånebeløpet, såkalt hovedstol, blir betalt tilbake igjen vanligvis ved forfall. Men i enkelte tilfeller så har du også avdrag som blir betalt underveis. Når det gjelder kredittpåslag, kreditanalyse og rating, så har vi satt opp hva det er for noe. Kredittpåslag blir også kalt for kreditspread. Det er da kompensasjon for sannsynligheten for at den ikke får tilbake en lånebeløpet. Også kalt da kredittrisikoen. Kreditanalyse, det innebærer da at en vurderer flere ting, blant annet hva er den underliggende risikoen i lånet. Hva er evnen og villigheten til å betale kupong og forfall? Og hva er potensiell utbetaling ved konkurs eller mislighold, som det også blir kalt? Og da blir det jo da å vurdere alt dette samlet sett, og komme frem til hva som er riktig kompensasjon for denne risikoen, altså hva rente forlanger investorer å få på obligasjonen for å gå inn på en låneavtale. Avslutningsvis, rating er altså klassifisering av selskap i ulike risikogrupper, basert blant annet på en kreditanalyse. Og det er jo da kvantitative og kvalitative faktorer som blir oppsummert i en score og i en rating. Litt mer om kreditpåslag har vi her. Kreditrating. Det er jo en del offisielle ratingbyrå som setter karakter på en del utstedere. Men det er også en god del selskap som ikke har kreditrating. Og da blir det opp til forvaltere i markedet å selv sette en kreditrating på selskapet. Som vi ser oppe til høyre av pila, så er i denne oppsettet her risikoen økende utover mot høyre. Inndeling i rating er altså basert på en bokstavkarakter. Den tryggeste investeringen er altså AAA-segmentet. Det som blir kalt for investment grade går ned til og med BBB, og så begynner høyrentesegmentet lenger utover. Og det er jo kjente navn som vi ser liste opp her, plassert etter beste skjønn, bortsett fra de som da har offisiell rating. Så det skulle være litt om bakgrunnen. To kanskje litt mer kompliserte begrep er rentedurasjon og kreditturasjon. Når det gjelder rentedurasjon, så er det altså obligasjonssensitivitet til endringer i rentenivået. Altså prisen på obligasjonens sensitivitet. Og det vi ser er at rentepapir med flytende rente, som da blir justert kvartalsvis, vil ha en rentedurasjon på et kvart år eller lavere, altså en kort rentedurasjon, mens fastrentepapir generelt vil ha en lengre rentedurasjon.
Og hvis renta da stiger, den generelle markedsrenta stiger, så vil papir med lang durasjon, de vil falle mer i verdi enn de med kort durasjon. Og motsatt, om renta går ned, så vil papir med lang durasjon stige mer i verdi enn de med kort durasjon. Og som et eksempel da, hvis Norges Bank nå skulle sette opp renta i juni, så vil jo sannsynligvis den generelle kortrenten i markedet stige. Og da vil altså obligasjoner med flytende rente få høyere kupong i forbindelse med den kvartalsvise rentejusteringen. Og selv om en altså har en, tross alt en positiv rentedurasjon her, som altså er litt større enn null, og du får et lite kurstap som følger det, så vil det over litt tid i alle fall være samlet sett trolig positivt for obligasjonseierne at renta blir satt opp for de som har flytende obligasjoner. Når det gjelder da kreditturasjon, så er det altså obligasjonens sensitivitet til endringer i kreditspredden, altså ikke det generelle rentenivået i statsobligasjoner, men altså endringer i kreditpåslaget. Og mens renteturasjonen for papir med flytende rente da er kort, så vil kreditturasjonen være mer på linje med lånets løpetid. Riktig nok litt kortere, men kanskje mer på linje. Og dersom kreditspredene øker, så vil papir med lang kreditdurasjon falle mer i verdi enn de med kort. Og motsatt, som vi var inne på i sted her. Og for øvrig så er det verdt å merke seg at kreditdurasjon ikke er det samme som kreditrisiko. Kreditrisiko er jo da sannsynligheten for misligholdt, som er reflektert i ratingen. Så kanskje litt komplekst og kvantitativt vanskelig, men det er i alle fall to begrep som forhåpentligvis er mulig å forstå. Litt om høyrentemarkedet og våre fond. Det norske høyrentemarkedet, som vi ser av grafen oppe til høyre her, er på rundt omkring 219 milliarder kroner ved inngangen til året. I totalt utestående volym altså. Det har jo gått sidelengst de siste årene, og det har jo sammenheng med at vi fikk oljenedturen i 15 og 16, som bidrog til at det var lav utstedelse av nye obligasjoner, i tillegg til at vi måtte restrukturere den obligasjonen, slik at verdien ble redusert. Utstedelsene ser vi nederst her, at i 15 og 16 så var det også et lavt volym som ble utstedt. Men det norske høyrentemarkedet er blant verdens største og mest aktive høyrentemarked. Markedet er ganske asset-fokusert, som vi sier, og det har jo med å gjøre at de største industriene i markedet generelt er kapitalintensive. Samlet sett så er det en ganske høy grad av syklikalitet og eksponering mot oljepris i dette markedet. Men de siste årene så har diversifiseringen økt, og avhengigheten til oljeprisen blitt redusert. Litt mer om det. Som vi ser av diagrammet her borte, så har vi oljerelatert oppimot 37%, altså exploration and production, drilling, offshore supply vessels og andre oljerelaterte ting utgjør en stor andel. Og så har vi også shipping, som er oppimot 15-20%. Men det er jo da verdt å merke seg at sammenlignet med 2015 så er andelen innenfor oljerelatert blitt redusert. Det var på rundt omkring 54% ved slutten av 2016. Nå er det altså i underkant av 40, og kanskje enda mindre hvis en tar hensyn til at en del av disse her fortsatt er priser på lave kurser, og muligens blir restrukturert fortsatt noen av dem. For øvrig, så, som vi ser av grafen til høyre her, så er det en stor andel, en overvekt av flytende renteobligasjoner i det norske markedet. FRN står for Floating Rate Notes. Og det er jo spesielt de dollardenominerte obligasjonene som er fastrente her, som vi ser på mer på venstre siden. Så av de som er utstedt i norske kroner, så er det en klar overvekt av flytende rente. Flytende rente betyr jo da lav renterisiko, som vi var inne på i stad, og det er positivt når renta stiger. Ellers er det slik at de fleste obligasjonene er notert på børs, altså Oslo Børs eller Nordic ABM. Og ellers er det viktig, som jeg skriver her, det er ikke et standardisert marked
eller kvotering slik som det for aksjer. Så det å handle i dette markedet, det vel krevende for privatpersoner som ikke driver med det fulltid. Ellers er det verdt å merke seg at likviditeten generelt er lavere enn i markedet for statsobligasjoner og investment grade obligasjoner. Vi er faktisk nede på en dagsomsetning gjennomsnittlig på bare 200 millioner kroner. Så det fører jo til at det er også litt vanskeligere å vite hvor priserne skal ligge igjen til en kvart tid. Jeg hopper videre til neste. Her har vi tre andre faktorer å se på. Det ene går jo på hva valuta blir obligasjonene utstedt i. Og vi ser at den norske kronen nå har hatt en fallende andel. Står for 36% av emisjonsvolumet. Fondsfinans, kredit og high yield. Vi investerer jo i alle valutaene her. Men vi passer jo på å hedge det tilbake igjen til norske kroner, slik at vi ikke har noen reell valutaeksponering. Når det gjelder sikkerhet, så ser vi at det er en overvekt av obligasjonene ikke har pant, men samtidig er det en stor andel, relativt stor andel som er pantesikret, og det har jo med å gjøre at det er en kapitalintensiv industri, olje og shipping, som gjør at det er mulighet for å utstede pant fra låntaget. Og til slutt, borte til høyre, så ser vi en oversikt over hvordan obligasjonene fordeler seg med tanke på hva rente som en får på obligasjonen. Så mest vanlig i segmentet 6-8%. Så litt om renteteamet vårt. Undertegnet har jo jobbet som sjeføkonom i Arctic Securities og vært både forvalter i det med investor og senere i det med også makroøkonom, rentestrateg og aksjestrateg. Tor Henrik Thorsen, han i tillegg til å styre vårt trygge fondsfinansobligasjon, styrer også energifondet vårt på aksjesiden. Og det er åpenbart synergieffekter å jobbe sammen, siden også høyrente er ganske energitungt. Lasse, han har lang erfaring innenfor finansmarkedet og veldig god peiling på offshore supply blant annet. Så vi diskuterer også mye, og så har vi Ivar Kvist som er administrerende direktør, men som også er gammel renteforvalter, som har mange gode innspill å komme med. Så det er ikke noe one-man show det her, vi er et team som jobber sammen med investeringene. For øvrig så er det jo, når det gjelder vår investeringsprosess, så jobber vi både top-down og bottom-up, som det heter. Vi bruker mye tid på å se på makrotall og følge med på makroutviklingen og nyheter som kan være førende for finansmarkedet fremover. Vi prøver også da å trekke ting ut fra makro som kan gi innspill med tanke på utviklingen innenfor sektorer og bransjer. Samtidig så er det viktig å kjenne de selskapene som en investerer i, så vi før vi investerer i et selskap så møter vi som regel ledelsen. Vi leser investorpresentasjonene, vi leser kreditanalysene, og vi vurderer nøye både likviditet og pris før vi gjør en investering. Når det gjelder fondene våre, så har jeg litt detaljer rundt det. Vi har også aktivt forvaltet høyrentefond med målsetning om å skape betydelig mer avkastning utover bankrente. Vi investerer i en bred portefølje av høyrenteobligasjoner, hovedsakelig utstedt av norske selskap. Her har vi et poeng som er altså at 70% av kapitalen skal være investert i rentebærende papir, notert på Oslo Børs eller en såkalt Nordic ABM, eller så må rentebærende papir utstedt av selskap med norsk hovedkontor. I tillegg, som jeg var inne på i stad, når det gjelder valuta, så kan vi ha 50% av kapitalen investert i valutadenominerte obligasjoner, men da vil det være hedget tilbake igjen til norske kroner. Litt mer detaljer rundt fonder og mandater. Som vi ser for fondsfinanskredit her, så har vi et krav i mandatet om at det skal være minimum dobbelt B som gjennomsnittlig rating. Vi har et krav om at kreditdurasjonen skal være under 4 år. At rentedurasjonen skal være under 2 år. Og vi ser vi ligger her på 2 og 0,8. Det er forholdsvis kort både kreditdurasjon og rentedurasjon. Som jeg sa i stad, så skulle altså 70% av kapitalen være norsk i hermetegn.
Motstykket vel at 30% kan være ikke norsk, og vi ligger nå på 17,5%. Utenlandsk valuta 43%, må altså være under 50. Og vi har også et krav om at fondsobligasjoner og ansvarlig lån skal være under 20%. Fondsfinanskreditt kan ikke kjøpe noe som er ratet under B-. Vi kan eie opp til 5% av det hvis det skulle nå ramle under det nivået. PT så har vi ingenting. Fondsfinansieringen ligger jo her på, har et krav på at det skal være minimum CCC-, så har litt slakkere tøyene der. For øvrig så er jo fondsfinans high yield slik at det er single B som er mandatet, som er minimum snitt rating. Forvaltningshonoraret for kreditt er 0,35, 0,45 for high yield. Det er jo blant markedets laveste. Og forvaltningskapitalen ser det også oppgitt nederste. Det er kreditt som er storebror her utifra størrelsen. For øvrig så kan jeg jo nevne da at den vekta renta etter forvaltningshonorar er 5,25 for kreditt, og den er 7,2 for high yield i dag. Så det var vel det viktigste. Her ser vi forvaltningshonorar som vi var inne på. Sammenlignet med en del konkurrenter så ligger vi forholdsvis lavt her, og til dels på det laveste for fondsfinanskreditt. Så i den grad vi klarer å skape god avkastning, så er det til et billig forvaltningshonorar. Vi forsøker jo da å ha en diversifisert portefølje. Det er klart vi blir jo preget av hva som er sammensetningen i markedet, som jeg var inne på tidligere her, med at det er en del oljerelatert og shipping. Det ser vi spesielt på Heil her, at vi har oljeproduksjon og annen oljerelatert her slik. Utgjør en stor andel av porteføljen, og også shipping og LNG. I kreditt så har vi spredt det litt mer. Vi har en god del innenfor fondsobligasjoner, som vi anser som trygge plasseringer, og litt mindre av både shipping og oljerelatert. De 10 største investeringene i begge fondene ser vi her. Her kan jeg sikkert snakke veldig lenge om hvert enkelt. Vi har jo hatt i High Yield Ekornes som en favoritt siden den obligasjonen ble utstedt nylig, og den har handlet opp til 104 kurs fra 100 i utgangspunktet, så den har gått bra til å begynne med her. På kredit så er OKEA den største posisjonen, og det er jo positivt nå at selskapet forsøker å hente inn mer egenkapital, slik at obligasjonene blir mer solide. Jeg tror ikke jeg skal si så mye mer om det her. Men det er i alle fall slik at som du ser, vi har, eller et viktig poeng her er at vi har en intern begrensning på at vi prøver å forsøke å holde oss under 5% vekt i hver enkelt utsteder. Vi har strengt tatt lov til å ha opp til 10% ut fra USITS-reglene, men vi tenker som så at det er en god risikobegrensning at vi holder oss under 5. Når det gjelder avkastningsresultatet som Marius var inne på her, her er jeg saksa fra Finansavisen 3. mai, og highlightet her våre to fond. Vi ser at year-to-date-avkastningen, altså hittil i år, og 12-månedersavkastningen og 3-årsavkastningen kommer ut bra i sammenligning med de andre. Borea er litt spesielt her, kan jeg nevne det. For det første så ser vi at kursen her er fra slutten av mars, der priser fondet en gang i måneden. Og det er for øvrig et hedgefond som girer investeringene med ja, gjerne 30%, har gjort i det siste. Så ikke noe galt i det, men den tabellen her sammenligner jo da litt epler og appelsiner i en viss grad. Men det er uansett gode avkastningsresultat. Hvis vi ser det i et diagram her der vi ser på den årlige avkastningen her, sammen med volatilitet, som altså sier noe om risikoen i fondet, så ser vi at fondsfinansheil og fondsfinanskredit kommer ganske godt ut i forhold til ganske moderat volatilitet og god avkastning. Hvis en tar den årlige meravkastningen utover risikofri rente og deler på volatiliteten, så får du et tall som blir kalt for sharp ratio. Og som vi ser på
Neste slide her. Hvis vi legger sharp ratioen på x-aksen, så kommer da high yield og fondsfinanskredit ut der en ønsker å være, nemlig i høyre hjørne. Som en indikasjon på både god avkastning og god risikojustert avkastning. Så det har gått veldig bra de første tre årene. Vi håper at de neste tre blir like bra. Vi kan ikke love det, men vi kan i hvert fall love at vi skal gjøre så godt vi kan. Nå har jeg lyst til å si at det forskjellen mellom elitedivisjonen og første divisjon, men tanken er da å illustrere at det er best å være oppe i hjørnet der. Hva er det som har bidratt til avkastningen de siste 6-7 månedene? Så har vi det for henholdsvis kredit og heil her. Og her har vi det, de utstederne som er topp 6 og bunn 6. Og vi ser jo at Faroe Petroleum her kommer ut på topp for kredit. For heil så er det Seadrill. Mens taperen her er Melin Group i kredit og Funk Food i high yield. Sist nevnte der kjøpte vi på en lavt kurs, men det ser ut som det går konk, rett og slett. For det er vel priser som noe mer eller mindre. For øvrig så ser en da at utfallsrommet her på kredit er mindre enn det er på high yield, og det er jo tråd med mandat at high yield skal kunne ta mer risiko. Så litt om utsiktene, makro bak teppet. Her har det egentlig ikke, jeg kan jo begynne med å si at siden vi sto her i januar og presenterte økonomiske utsikter, så har det ikke skjedd all verdens. Så jeg gjentar og viser noen av de følgene som jeg hadde da, som noen av dere kan sannsynligvis ha sett. Begynner vi da med global vekst, så ser vi her at vårt anslag for 2019 på 3,4% er jo en ganske god vekst. Litt lavere enn vi hadde i 2017-2018, men helt ok for finansmarkedet. Veksten blir jo da understøttet av at vi hadde god styringsfart innenfor 2018, at det fortsatt er lav rente globalt, og at Kina stimulerer økonomien. Men som en viktig forutsetning her har vi sagt at vi unngår økt proteksjonisme, at vi unngår en hard brexit og kraftig uro i finansmarkedet, slik som vi hadde tenkt til i fjor høst. Når det gjelder det første punktet, det er økt proteksjonisme, så er det jo kanskje litt grunn til bekymring i disse dager da vi har sett siste Twitter-meldingene fra Trump om at de sannsynligvis vil øke tollsatsene fra Kina allerede på fredag, hvis den ikke kommer til en avtale. Så er det vel kanskje en litt sånn 50-50 sannsynlighet slik som det er i dag, og det er vel ikke fullt ut priset inn i markedet. Så vi er litt bekymret nå, men vi får jo håpe at det er bare forhandlingstaktikk og at det ikke blir en realitet. Og grunnen til at vi ikke har lagt til grunn en veldig sterk vekst fremover er jo blant annet som vi ser av arbeidsledigheten i flere av landene, at det begynner å bli litt begrenset med ressurser i arbeidsmarkedet. Og vi mener det begrenser veksten. For øvrig så ser vi av den globale innkjøpssjefindeksen her i grafen til høyre at vekstsignalet har blitt litt svakere, men det er jo fortsatt rimelig gode på langt nær noen varsel om resesjon foreløpig. For øvrig så er det jo et viktig poeng her med inflasjon. Vi har jo sett tegn til økt lønnsvekst, som gjerne er en viktig driver for inflasjon. Det ser ikke ut som at lønnsveksten foreløpig er blitt så høy at den gir noen inflasjonsutslag å snakke om. Så vårt beste gjetning her på inflasjonsutviklingen i henholdsvis USA og eurozonen er jo at inflasjonen vil holde seg moderat i USA og relativt lav i eurozonen. Og det er jo med på da å støtte opp under en politikk fra sentralbankene her som går i retning av at det ikke haster med renteøkninger. Da vi sto her eller hvis vi går tilbake til desember, så varslet jo sentralbanken i USA at det ville komme to rentehevinger i år, men det har de nå gått tilbake på og sagt at mest sannsynlig blir det ingen rentehevinger i år. Og det har jo vært en veldig viktig kan du si, vitaminpille for finansmarkedet og bidra til å dempe den nedturen som vi så i fjor høst, og bidra til mer positivitet i markedet igjen.
Når det gjelder ECB, så har også de varslet at det blir ikke noen renteøkning i år, slik som de tidligere indikerte, men at det først vil komme til neste år. Når det gjelder USA, så er det jo interessant å se her at markedet da, priser inn at det kommer et rentekutt i løpet av et års tid. Denne grafen viser da forskjellen mellom rente om ett år og renta i dag. Så når det er en forskjell per i dag på et kvart prosentpoeng, så er det altså priset inn et kvart prosentpoeng rentekutt. Og til sammenligning når vi stod her i januar, så var markedet i den tru at det ville bli uendret rente fremover. Så det kan jo, for å ta det en gang til, altså, det kan jo tolkes som, du kan velge å tolke det negativt, at når markedet tror her at renta blir kuttet, så er det kanskje fordi at ja, vi får en svakere økonomisk utvikling og så videre. Så det følger vi godt med på, men foreløpig så tror vi at dette her vil holde, at det fortsatt er ressurser i arbeidsmarkedet og vekstevne i økonomien til at det ikke er behov for å kutte renta i USA heller. De lange rentene i USA spesielt, men også i Tyskland, har jo falt da, siden ja, de siste par-tre månedene. Vi tror fortsatt at de vil, vi tror nå at de vil egentlig kunne tendere litt oppover. Men det rentefallet vi har sett i det siste har jo bidratt til en positiv avkastning på fastrenteobligasjoner. Så det er jo ikke slik at det alltid er like gunstig å ligge med flytende rente. Av og til er det også greit å ha fastrente når renta går ned. Når det gjelder norsk økonomi, og nå skal jeg ikke snakke alt for lenge her, men vi har vel 15 minutter igjen, så er jo situasjonen den at økonomien er tilbake i vater etter god vekst de siste par årene. Anslaget fremover er ganske sidelengs. Og en av årsakene til at vi har fått et vekstoppsving nå er jo at oljeinvesteringene som vi ser her ligger an til å øke med over 10% i år. Det vil kanskje ikke fortsette å øke i årene fremover, men i alle fall fått en bortfall av et vekstfall som har trekt BNP-veksten kraftig ned de senere årene. Og nå er altså fortegnet blitt positivt. Så det er veldig, veldig bra for norsk økonomi. Når det gjelder Norges Bank, så har jo de nå sett at inflasjonen er i ferd med å stige litt. Litt overraskende de siste par månedene. Og nå regner jo markedet med at det blir nok en renteøkning nå i juni etter den som de gjennomførte i mars. Da vi stod her i januar, så trodde vi på to renteøkninger i år, og det ser ut til å bli en realitet allerede i juni. Så litt høyere rente fra Norges Bank enn det en kanskje skulle tro ved inngang til året. Samtidig er det jo kanskje like greit å få rente opp. Vi trenger vel strengt at det ikke er kriserente i norsk økonomi lenger, så Norges Bank er nok glad for muligheten til å sette opp renta med god begrunnelse her. For det er jo kjent at Norges Bank er redd for de finansielle ubalansene som oppstår gjennom økte boligpriser mellom andre. Når det gjelder kronekursen som vi ser her i den lyse linjen her i grafen, målt ved I44-indeksen, så er jo den veldig svak. Var veldig svak ved inngangen til året. Litt sterkere nå, men fortsatt svak. Og kanskje spesielt sett i lys av at oljeprisen har steget såpass mye som den har gjort siden årsskiftet. Det er den mørke linjen vi ser. Den oppgangen vi har sett i oljeprisen er jo veldig positivt for høyrentemarkedet. Og vil jo normalt være positivt også for krona, men det er jo mulig at finansmarkedet har innsett at vi har også en veldig stor andel av oljeformuen nå plassert i finansmarkedet gjennom oljefondet, og at betydningen av norsk oljeproduksjon kanskje er blitt litt redusert. Oppsummert så er makrorentebildet det at den globale økonomiske veksten har avtatt noe, men til et ganske ok nivå. Vi ser foreløpig ikke tegn til resesjon i USA eller globalt. Og til tross for stadig færre ledige hender i arbeidsmarkedet, så holder inflasjonen seg moderat, og det er veldig, veldig positivt. For det gir muligheten for sentralbankene til å holde rentene, ja, at de slipper å sette opp rentene nå, for å si det slik, i alle fall ikke med det aller første. Så vidt vi kan vurdere nå, så vil oppgangskonjunkturen vedvare. For øvrig, et viktig poeng er at den nedturen vi hadde i kapitalmarkedet i fjor høst, den kunne jo ført til at den fikk en negativ innvirkning inn mot realøkonomien. Men nå når finansmarkedet har snudd oppover igjen, så blir jo den sannsynligheten blir betydelig redusert.
Så til siste del, som nå går på hvorfor en bør investere i høyrentefond nå, eller hvorfor det kan være en grei timing fortsatt. Så tenkte jeg å vise litt situasjonen når det gjelder kredittpåslaget i markedet. Henholdsvis da i Norge, Europa og i USA, for energimarkedet i USA. Her ser vi situasjonen slik som den var i midten av 2014 for kredittpåslaget. Ved inngangen til fjoråret og ved inngangen til året i år. Og vi ser jo her tydelig utvikling i retning av at kredittpåslaget har økt i markedet. Det var spesielt på slutten av fjoråret at kredittpåslaget økte sammenlignet med inngangen til året. Vi har fått en reversering av det nå, slik at vi er vel tilbake igjen på rundt omkring nivået vi var i januar 18. Men det er jo fortsatt et ganske høyt kredittpåslag, og spesielt sammenlignet da med det internasjonale markedet. Det har også vært inngangen i kredittpåslag i Europa. Crossoveren den ligger vel nå på 250 basispunkter, slik som det er nå. Så hvis vi ikke får en ytterligere kredittspreadutgang, slik som vi så i fjor på tampen av året i år, så ligger det jo an til en veldig god avkastning i høyrentemarkedet i år, etter vår vurdering. Når det gjelder utsiktene for shipping, som er en viktig sektor for høyrente, så mener vi at det ser rimelig bra ut. Denne grafen her illustrerer situasjonen når det gjelder bestilling av nye skip. Generelt så er det vel slike store deler av shippingsektoren at ordreboka er lav. Det er lite nye skip som vil bli levert med det første. Og det skyldes jo en svak periode som vi har vært igjennom. Men nå når markedet begynner å bedre seg igjen, så er det positivt at det ikke er noen nye skip som kommer til levering om kort tid. For øvrig så er det jo slik at i USA så har en økt petroleumsproduksjon som gir økt behov for shipping. Det er også et viktig poeng at Kina importerer mer jernmalm og renere jernmalm enn de selv kan produsere for å redusere forurensningen i landet. Så det skaper også en økt shippingbehov. Og endelig da, i 2020 så vil IMO, de nye IMO-reglene gi behov for flere skip. Blant annet fordi at drivstoff blir dyrere for skip, og de kanskje vil gå over på såkalt slow steaming. Ellers er det jo et viktig poeng at selv om oljeprisen nå er lavere enn det var i fjor høst, så er jo likevel trenden oppadgående. Vi har fått en kraftig forbedring i oljeprisen hittil i år. Og det er jo selvsagt positivt for alt oljerelatert innenfor norsk høyrente. Så der er situasjonen positiv, så vidt vi kan bedømme. Når det gjelder utsiktene for rentemarkedet generelt sett, så er oppsummert da at makroteppet ser rimelig bra ut. Vi mener at kredittpåslaget fortsatt har en god del å gå på, som vi var inne på i sted. Vi ser for oss at investeringene i ny kapasitet har ikke vært så høye innenfor de fleste bransjer, blant annet shipping, som borger for en gradvis økning i ratene fremover. Som jeg sa i sted, oppgangen i oljeprisen er positivt, og vi trenger vel heller ikke frykte noen renteøkning fra Norges Bank, snarere tvert imot med tanke på avkastningen på norske høyrenteobligasjoner, i alle fall de med flytende rente. Avslutningsvis så hadde jeg tenkt å snakke litt om noen av obligasjonene som vi har tro på. Faroe Petroleum er jo en obligasjon som vi økte posisjonene i januar i år på kurs 99. Da var vel argumentasjonen den at vi så for oss ganske stor sannsynlighet for at vi kunne selge den obligasjonen tilbake inn til selskapet på kurs 101, en såkalt change of control i forbindelse med at DNO ville kjøpe selskapet. Og det ble en realitet kort tid etterpå. Men vi selgte ikke på 101. Vi mente at gitt at det lånet til Faroe Petroleum er såpass lite og forhindrer dividender fra Faroe til egen DNO, så ville DNO være interessert på et eller annet tidspunkt å kvitte seg med det lånet, og det vil i så fall måtte skje til, hvis det skal tyngre igjennom, til en kurs på rundt 110. I går så kom jo da en melding om at Faroe-obligasjonen nettopp kan bli kjøpt tilbake på en høy kurs.
som det står i gult der, at de ønsker å bruke og utstille et nytt lån i DNO for å kjøpe tilbake igjen den korte DNO-obligasjonen, samt Faroe-obligasjonen. Det er ikke dermed gitt at de kommer til å bla opp for å gjøre det. Det er mulig at de kommer med et tilbud. Investorer som blir med i den nye obligasjonen, kanskje får selv tilbake igjen. Altså får bytte inn Faroe-bondsene sine til en all right kurs, men kanskje ikke 110. Men det er i hvert fall en liten sannsynlighet for at en kan få 110 der, og vi har sett en veldig positiv utvikling i kursen, som sist var omsatt på 105, og kanskje 106 hvis den hadde blitt handlet. Den har forløpig, så vidt jeg vet, ikke blitt handlet etter den nyheten her kom. Så det blir spennende å følge med på. Jeg er sånn moderat positiv der. Jeg tror ikke kanskje han har fullt potensial til 110, men det kan tenkes. Ekornes, det er en obligasjon som ble utstedt ganske nylig, og som har gått veldig bra. De prøvde seg jo i markedet i fjor høst uten å lykkes. De kom med for dårlig tilbud på når det gjaldt renta på obligasjonen, blant annet. De prøvde seg igjen da i vår, og kom med dessuten bedre såkalte covenants. Så det var bedre, mer strammere lånevilkår, i tillegg til høyere kupong. Da ble han bedre mottatt, men ikke bedre enn at han nå i ettertid, folk har innsett at den obligasjonen er veldig bra, og har steget fra 100 i kurs ved utstedelse til nå 104. Og vi mener at fortsatt at det er en god obligasjon å eie, men vi får se. Det er jo litt spennende med kinesere som kjøper norske selskap, om en kan stole på at de vil drive videre slik som en har håpet, eller om de vil, litt usikkerhet rundt det er det. Så vi får se, men det har i hvert fall vært en veldig god historie så langt. Når det gjelder Seedrill, så er jo det et selskap som har vært gjennom en restrukturering i fjor, og som siden har hatt en obligasjon med pant, der pantet skal være veldig bra, dekker obligasjonen rundt to ganger igjen. I tillegg så gir han 12% kupong, så vidt vi kan vurdere, selv om den rig-sektoren er veldig fortsatt utsatt og mye overkapasitet fortsatt, så mener vi at aksjeeierne her er veldig interessert i å kvitte seg med den dyre obligasjonen. Og det så vi jo et eksempel på tidligere år, når selskapet tilbydde å kjøpe tilbake en obligasjon på 120 i kurs, pluss påløpte rente. Da selgte vi rundt 40% av det vi hadde i beholdning, men vi har senere kjøpt oss opp igjen, og håper på en ny lignende type tilbakekjøp på kurs 106 eller 107. Mer sannsynlig 106. Den handler i markedet i dag på 101. Så det kan bli en veldig god historie. Og vi føler at pantet der dekker obligasjonen ganske, ganske så bra. Jeg tror ikke jeg skal si noe mer om enkelte obligasjoner akkurat nå. Tida begynner å løpe ut. Så avslutningsvis så kan vi jo ta noen spørsmål fra salen. Ja.